for å gjøre dette eksperimentet, så trenger vi lighter. Har jeg tre fyrstykker sånn? Tenner jeg på. Eksperimentet vi skal gjøre nå, det kaller vi for rødkålindikator. Det eksperimentet, det går i to deler. Til den første delen så trenger vi det som står her. Cirka ei skive med rødkål. Jeg hadde litt stående i kjøleskapet mitt fra før. Men det går også an å bruke poserødkål, men da trenger du ganske mye mer. Vi trenger ei beholder med lokk, som vi fyller med vann. Og så trenger vi ei gryte. Til den andre delen av eksperimentet så trenger vi grønnsåpe, sitron. Vi trenger litt vann, og så trenger vi noen beholdere. For eksempel et isbitbrett, eller noen sånne som det her som det har vært vaniljestenger i på et eller annet tidspunkt. Og så kan det også være lurt med litt aerosol. Det første vi skal gjøre, det er å lage rødkålsindikatoren vår. Da tar vi skiva vår med rødkål opp i gryta sånn, og så tar vi og heller opp i vannet vårt. Sånn. Da tar vi gryta vår, og så setter vi den bort på ovnen, og så lar vi den trekke litt på middels varme i cirka en halvtime. Sånn. Nå har rødkålsaften min fått lov til å stå og trekke i cirka en halvtime. Nå er den ganske varm, så nå vil jeg anbefale dere å få hjelp av en voksen. Sånn. Og nå skal vi helle rødkålsaften vår oppi beholderen. Det ser kanskje litt rart ut at jeg har puttet beholderen min oppi ei skål. Jeg vil anbefale å gjøre dette over vasken, sånn egentlig. Og så synes jeg det kan være litt fint å sile rødkålsaften. Sånn. Og da har vi veldig varm rødkålsaft stående på benken. Så det jeg liker å gjøre da, er å ta bordskåneren min og sette den inn i kjøleskapet sammen med rødkål. Så den kan få lov til å stå og bli litt kald før vi gjør neste del av forsøket vårt. Da er vi klare for neste del av eksperimentet. Her har vi den nå avkjølte rødkålsaften. Ser dere hvor mørk og fin den har blitt i fargen? Nå er det sikkert mange som lurer på hva en indikator egentlig er for noe. En indikator, det er noe som forteller oss noe. Denne indikatoren her, den kan fortelle meg om noe er en syre, eller om noe er en base. En syre, det er noe som gjerne ofte smaker surt, sånn som sitron, og har en lav pH-verdi. En base, det er noe som ofte smaker bittert, og som har en høy pH-verdi. Litt sånn som grønnsåpe. Det jeg har oppi de tre tubene mine her nå, nå har jeg vann. Vann, det er nøytralt, det vil si at det har hverken høy eller lav pH. Og så har jeg sitronsaft, som da var en syre som smaker surt og har en lav pH. Og så har jeg grønnsåpe, som smaker bittert, ikke spis grønnsåpe, og som har en høy pH-verdi. Den her, den da, den vil klare å smake om noe er surt eller om noe er bittert. Så det vi gjør da, er at vi tar og øser litt grann rødkålsaft i beholderen vår. Trenger ikke så mye. Sånn, så bør vi i hvert fall ha tre rader bortover sånn. Sånn, det ser bra ut. Ok, da er vi klare for neste steg. Da må dere finne fram tingene dere skal ha oppi. Så jeg tenker jeg begynner med vann. I utgangspunktet så skal ikke vann gi noen reaksjon, siden vann er nøytralt. Da tar vi av korken, veldig elegant, sånn. Så bare heller vi litt vann oppi den ene her. Da ser dere, der skjer det ikke så mye. Den blir litt lysere, fordi vi har tynnet den ut. Og så tar vi det neste stoffet. Da tar vi sitronsaft. Dere ser den er ganske lysgul. Og så heller vi litt sitronsaft rundt av den. Ser dere, den blir ganske god og kenners. Og så tar vi den siste. Da tar vi grønnsåpa vår. Dere ser grønnsåpa også har en sånn litt sånn gulig farge. Og så heller vi litt oppi. Dere ser at grønnsåpa er litt dyktflytende, så da kan det hende vi må røre litt for å få noe til å skje. Wow! Han blir knæsj grønn. Så det vil si at rødkålsaften, når den forteller meg at noe er surt, så blir han knæsj rosa. Når han forteller meg om noe er basisk, så blir han skikkelig grønn. Og hvis noe er nøytralt, så forblir han lilla. Så at det var stilig, kanskje du kan ta oss og prøve med litt andre ting på kjøkkenet ditt, og se om du får en reaksjon da også. Lykke til!